Sånn, ok. Ja, fordi nå skal du slåss mot en boss. En boss. Det står der, this fight is totally not fair. Står det det? Ja, det står det. Fordi denne kampen her er der for å vite at av og til så ser det mørkt ut, men ikke gi opp. Naga Myrmidon. Men nå fikk du ikke jeg en mana. Nei, du fikk ingen mana. Så nå må du... Nå har jeg ingen mana. Nei, nå har du ingenting. Det er mørkt allerede. Men ikke la det stoppe deg. Oi, han fikk våpen også, han. Åh, nei, så angriper han deg også. Åh, nei, han angriper deg igjen. Hvordan løpte han den opp og angripte meg? Fordi han var våpen. Nå får jeg bare dårlig kort. Neida, det er ikke dårlig kort. Nei, ikke den, ikke den. Den? Ja, ja, for den tåler noe mer liv. Ok, shoot 5 missile, that's random enemies for 1 damage. Ok, han bomma på alt. Eller... Han bomma ikke på alt! Han tok jo jævlig mye! Ja, han traff deg, ja, men han traff ikke minion, og det er det som teller. Ok, nei, men... det jeg kan gjøre er å legge ut han, og så bruke sånn fireball til å ta han. Ja! Kan jeg gi dem til han? Ja, du kan det, men ikke gjør det, ja. Bare for å være på en greie siden. Nei, å nei, nå fikk han våpen igjen. Har han bare våpen, eller? Ja, han har en del våpen. Men se her. Fordi nå har du tånt, vet. Ja. Men nå må du gjøre matte, ok. Han der har 5 liv. Og han har 2 minions på bålet som kan skade 4 liv til sammen. Og han har et våpen som også skader 2 liv. Så oddsen for at den der overlever neste game er veldig liten. Er den der? Er der i det hele tatt. Så hva du bør gjøre? Ja. Hvis du ser han der Goldshire Footman til høyre. Ja. Du legger ut han. Legger ut han. Ja, og så bruker du din fireball. Ja. Og ta ut en av de. Nei, nei, ikke han. Der. Ja. Sånn. Fordi han har også bare ett liv, ikke sant? Og ja. Du har også taunt, så det betyr at han må gjennom den der før han kan skade deg. Det er sant, men jeg kan ikke angripe meg en gang. Nei. Fireball, 6 damage. Nei, men du sier jo at jeg kommer til å døde meg. Åh, nei. Det er det verste. Kan ikke jeg finne det her? Ikke gi opp. Se, nå fikk du allerede et kort som kan fjerne... Nei, ikke bruk den. Fordi du har allerede Fireblast som kan fjerne den. Ja. Ja, så bruk den da. Åh, Fireblast. Ja. Kan du ta den, din Wolf Rider som du har der, for den har jo charge. Kan skade med en gang. Den skader med en gang, da skader jeg med. Yeah, og så har jeg null mana. Ok, en turn. Ja, det er det. Å nei, enda et nytt våpen. Og den skader 4, men han kan bare bruke den 2 ganger. GG. Det er sikkert det du tenker, men du må ikke tenke. Ja, hva han hadde sagt. Ja. Og så kan du bare skyte trinnet hans. Give that minion a turn to get ready. Give that minion a turn to get ready. Ikke med den. Åh, ok. Ja. Den? Ja. Nå får han. Åh, hvorfor får han sånn? Fordi det er hans hero ability. Så jævla irriterende. Ja, ikke sant. Men, nå har du Arcane Explosion. Som du skal bruke. Der da. Der den. Ja, for da kan du fjerne 2 av de med en gang. Stjæl av hans. Ja, det håper jeg da. Ok, og så charge. Jeg får tenkt da, hvis du tar ut... du kan for eksempel... Den minionen din kommer jo ikke til å overleve av å slåss mot den. Men hvis du bruker Fireblast, ja, da offrer du i hvert fall din egen minion for å ta den ut. Ja. Så du vil alltid offre din egen minion for å ta ut din minion? Ja, eller... Mesteparten av tilfellene så må du det, fordi... Det kan være flere kort som kan gjøre den minionen sterkere, og sånn. Åh, hvis du bare hadde hatt en mana explosion til nå! Nei, en arcane explosion. Kunne du tatt ut alt. Ah. Arcade explosion. Nei, du fikk det ikke. Ok. Det første du bør gjøre? Ja? Kanskje du skulle tatt fireball og tatt ut han som har 5 i damage? Der, det var godt trekk. Og så... Kan du for eksempel... Så nå kommer den gamblingen av. Enten så kan du begynne å angripe trynet til bossen, siden han har så mye damage, eller så kan du tenke på å ta ut minions først. Men før du tenker på det, nederst til høyre har du et kort som gjør at du får... Det er venstre. Der, ja. Sånn, ja. Nei, nei, der da. Der da. Ja, ta den. Fordi den drar et kort, så kanskje hvis du er heldig, så får du et kort som kan fjerne det. Ja, der fikk du den der, ja. Ja. Det er skillene sine, det.
Det er skillet mine. Let's go! Se, nå har jeg det borte, så kan du bare derlig løs på bossen. Yeah! Jeg har to mer, kan jeg bruke dem? Nei, du har allerede brukt det. Ok, det stemmer det. Kan ikke skyte to ganger, det er jo ikke meningen. Å nei, nå bomber han løs. Hvorfor gjør det, ja? Han går fullt ut, nothing to lose. Hvis du bare fikk et fireball! Gjør matten din! Nå eier jeg han, for nå bruker jeg den. Og da får han den, og så bruker jeg den. Ja, vinner du da? Ja, akkurat. Ja, ja, men så gjør det da! Nei, det gjør jeg kanskje ikke. Jo, du gjør det! Angrep! Jeg gjør ikke det! Du gjør det! Se nå! Du gjør sånn. Og så gjør du... Ja, ja, ta den, ta den. Den. Ta den sånn. Hvis du bare hadde en ting til som kunne damme... Ja, der ja! Nei, den går bare en! Ja! Jeg slo bossen! Du klarte det! Jeg er nå en Hearthstone champion! Du er nå klar. Hvor lager din egen kortstokk? Yeah, new quest! Vinn 5 practice games, og så får du en gratis pakke! Ok, da kan vi stoppe recording. Og si takk for at du så på. Takk for at du så på! Ja.